leder i Industri Energi, Leif Sande. Nå har du hørt både olje- og energiminister Trond Lien og ikke minst Jonas Gahr Støre, leder i Arbeiderpartiet. Er du fornøyd med de svarene du fikk når det gjelder industriutvikling og dette med olje, gass og strøm? Kan si, når det gjelder olje og gass, så synes jeg Tord Lien han svarer sånn som jeg vil han skal svare. Når jeg, det samme vil jeg si med Jonas Gahr Støre, da han sa her var helt greit for oss. Det er sånn egentlig vi håper Arbeiderpartiet skal tenke også. De står på sine program, og de er veldig greie i forhold til olje- og gassutviklingen. Når det gjelder, så kan det jo være at den situasjonen som nå er oppe i med at det er mye nedskjæringer, så er det ei tiltak som Jonas har som kunne vært veldig viktig å få på plass med en gang nå, det er å reversere permitteringsreglene. Og der er jo ikke regjeringen klar enda, så der har de en utfordring, for da kunne det vært et avbøtende tiltak som kunne hatt veldig kjapp effekt. Når det gjelder energipolitikken med kabelbygging til utlandet, fikk vi ikke gode svar av noen av dem. Der føler jeg at mens Tord Lien han sier at de vil gå inn for disse kablene, har gitt konsesjoner og det der er politikk, så sier vel også Jonas omtrent det samme, men med litt mer forbehold. Så der var ikke vi fornøyd med noe. Men Jonas sa en ting, at han var glad for regjeringen at regjeringen trakk tilbake dette med endringer i sykelønnsordningen. Ja, det er jo vi veldig glad for meg også. Sant? For at det er jo to ting, det er jo selvsagt realitetene i det. Men det er også en viktig sak her at vi har en avtale om IA-avtale mellom partene i arbeidslivet og regjeringen, og den skal de ikke begynne å tulle med. Det er veldig viktig. Men Tord Lien sa jo også at investeringene i Nordsjøen og ikke minst oljebransjen er store. Dere er litt redde for at det har gått ned. Er dere ikke enige? Nei, altså vårt standpunkt er egentlig at de har vært for store. Det skulle vært mer langsiktighet i at Tord Lien, han sa noe om Statnett sine utbyggingsplaner, der han sa at de hadde nå reversert dem og gått på å utsette en del utbygginger for å få større langsiktighet i det. Og det er jo akkurat det man burde gjort på sokkelen også. Nå har man gått fra et lavt investeringsnivå opp til 240 milliarder kroner. Slik at, mens de fastlandsindustrien vil investere 14, slik at det har gått alt for fort, og det har satt alle ressurser under press, og det har fått et ekstremt kostnadsnivå. Slik at dette her, vi vil jo sende jo da signaler at nå må oljeindustrien satte sammen. Når vi nå skal videre, så må en prøve å sørge for mer stabilitet. Ja, og nå skal det utvide enda mer med blokk 23. Det blir vel flere arbeidsplasser og bedre investeringer? Og konsesjonsrunde 23, så det håper jeg jo vi skal få en god konsesjonsrunde og attraktivt areal, sånn at det har vært leta. For da du er jo helt avhengig av noen driver og leta for å finne noe som du kan bygge ut. Og da er det veldig viktig at den aktiviteten opprettholdes. Så summa summarum, så er du litt fornøyd da? Ja, altså jeg er for så vidt godt fornøyd, men vi har en veldig vanskelig situasjon nå, og det som på kort varsel kunne gjort mest effekt, det er permitteringsreglene. Ja, og ikke minst Statoil og ved å holde og vedlikeholde av alle anleggene. Det er klart da. Det kunne gjort det veldig greit hvis de hadde startet opp igjen vedlikehold i større utstrekning, fått opp igjen en del av aktiviteten på den måten. Og så må en lete og finne mer, sånn at det blir mer å bygge ut. Og mer vassdragutbygging, det blir jo også billigere og renere strøm. Ja, det er det. Men når du sender til utlandet, så går jo vinningen opp i spillingen. Og da er jo de kablene med kål innad så egentlig vi får her. Så jeg er ikke så... Altså, vi kan godt bygge ut strøm i Norge, jeg har ikke noe imot det, men jeg er veldig imot at vi driver og bygger store kabler til utlandet, for det fører til høyere priser, og det utarmer den metallurgiske industrien vår og andre industrier.